Mitt navn Maria Sandberg, og Good Times for meg handler om å ha det gøy med det jeg driver på med. Jeg kjører freestyle motocross og snøskuterkjører, og har holdt på med det siden jeg var lite jente. Det som motiverer meg den gleden og mestringsfølelsen jeg får når jeg får til noe som jeg kanskje ikke trodde jeg kom til å få til. Og ikke minst så motiverer det meg at jeg får så mange andre til å tro på seg selv og sine drømmer. Hvis jeg skulle gi noen tips til unge jenter eller gutter som ønsker å drive på med det samme som meg, så vil det først og fremst være: kom dere ut av sofaen, og det gjelder å jobbe hardt og faktisk putte ned arbeid for å bli best, eller for å kunne leve av det, eller for å kunne gjøre det. Men husk på, ha det artig samtidig. Boom!